Her er vi. Og så skal vi til Pico Roivo. Som er den høyeste toppen på Madeira. Og så skal vi til Asada de Teixeira. Der blir blokket opp. I've seen so many times before. Preben og Tørres og Pia har kjøpt katamaranen Urge Explorer. Vi skal seile til Karibien. Nå har turen endelig startet. Hva forventninger har du til turen, Kristoffer? Det er jo... Det blir hardt. Det blir langt. Det blir tøft. Men jeg tror med litt innsats, så tror jeg vi kan klare det. Litt snacks, en liten gulrot der fremme. Oi, gulrot, du? Ja. En 033... Lunka 033. Nei, det blir ikke lunka, vet du. Ikke det? Nei. Det blir varm. Det blir varm.
Det 15-15 sekunder. Vi har to rev I seilen, og en del på storseilen, men det går veldig godt likevel. Klokka 11, 3 timer I løpet. Veldig mye bølger og rask utgang. Heldigvis har månen kommet fram, så det mulig å se litt. Men ja, det går unna. Det har fått så mye lyd. Det deilig når man skal stå. Da vi snart på Fuerteventura. Nå vet du. Nå har vi den. Jeg tror jeg vil ha holdt, ja. Kiting. Det mye vi skal rekke på 2-3 dager. To dager. Vi får se. Det nærmer oss Lobos, et eller annet. Killa de Lobos. Øya. Sjøløveøya. Ja. Noen andre facts om Fuerteventura? Nei, det står jo I den boka da, at når vi skal gjennom det sundet her, hvis det hvor østlig vind, som I dag, Og mye dønninger, som det I dag, så frarådes det å passere. Ja. Nei, det var 20 år siden. Det 1998, så mye har skjedd siden 1998. Ja, mye har skjedd med landskapet siden 1998. Vi har hatt en tung natt, kan man vel si. To tunge netter. Og røffe netter. Røffe netter, lite søvn, men det hjelper jo å være 4 stykker. Så, men det har gått... Greit utifra dere. Ja, vi jo fremme da. Vi jo fremme, og vi ikke helt skadeskuttet, så det jo bra. Så får vi se om det blir noe kiting I dag. Passe på det. Det hadde vært kjekt. Det hadde vært kjekt. Så vi møter noen nye båter også. Jeg vet det, men jeg litt annet hvis jeg skulle gjøre det. Da har vi nettopp kommet til Fuerteventura, og vi har fått overtenning hele gjengen. Nå har vi ankret rett utenfor kajtespotten, og har fått pass på båttraktor. Og skal prøve å komme oss inn med dinghien, det en del bølger og choppy vann og ganske mye vind. Men vi vil kajte.